Kjøper du billett til heimekampen vår mot Tromsø, så er du med i trekningen av å vinne enten dette eller dette. Kjøp billett, kom på kamp, så er du kanskje så heldig å vinne en av ditt og spille her. Lykke til! Det jeg reagerer på her er skjutingen til HV. Den må på 70, minst. Ja, den er jeg. Den hadde avslutningsøkt i går, og han banket inn kasse etter kasse. Altså, det er greit at akselerasjonen er ikke steinhøy, men den er spurthastighet og akselerasjonen er mye høyere enn 35. Så den er 10 raskere enn Valsvik. Det går ikke. Ja, det må jo være speed. Han kan ikke være raskere enn Gustav. Ja, jeg hadde likt å sette en spurtemotor. Ja, faktisk. Kanskje vi må få opp en det må vi få med. En sprintduell der. Men passningene til Vals da, 50. Jeg synes det er strengt kort på spesielt Vals her. Altså. Ja. Ja, jeg synes passningene til Stengel er jo veldig strengt. Det må opp på i hvert fall 75. 76 physicality. Ja, det synes jeg at han er sterkere enn Fred. Stengel er jo god på det meste da, så... Ja, det er godt all-round kort der. Altså. Ja, det er over 60 gjennomsnitt her. Ja, ja. Det er greit, det. Til 50 går det Fred der mot denne. 27. Det er strengt. Nei, den er strengt. Men jeg synes en ting som reagerer mest på det korte til Fred, det er egentlig driblinger. Han er enorme på, ja, det synes jeg, på å ta inn baller, dra folk, og kun av 65 der, det er uforståelig. Tifak gjorde jobben sin, for å si det sånn. De må opp på 75, minst. Ja, her har de definitivt ikke gjort jobben sin. At Nick er raskere enn Jack. Det er dårlig, ass. Ja, det er feil. Det er feil. At Nick har bedre shooting enn Jack. Jack, you don't want to watch this. So don't play FIFA this year. It's not you. Det er ganske like stats, egentlig, da. Altså, det er nok sånn samme defending, passing, nok så likt, shooting, pace. Ja, 63 def, begge to. Ja, men det er jo sånn du sier. Pacen på Jack her er jo... Ja, han er jo en av de raskeste, faktisk. Den er ganske bra. Nå kommer ut oppfart, da. Nå har han gjort jobben sin. 80 pace på Ole, det er greit. Men det er strengt utenom her, da. På 43 shooting og 54 passninger, ja. Og... Physicality, han er jo en bra kondisjon, og dette her, så... Ja, pacen, så er de på jobb, men... De har truffet på pacen, resten... Resten synes jeg er litt strengt. Ja, han er strengere på halvdre her, stakkars. Ja. Pacen er ok, 77, det er ikke dårlig. Shooting, 53. Ja, litt strengt. Også strengt på passninger, strengt på dribling, der er han bra. Der er han bra. Defensivt er han også bra, så den er jævlig streng. Ja. Også fysikalityen litt opp. Litt opp på fysikalityen, synes jeg. Hold det, ass! 59. Den er streng, ass. Men jeg har vært skadet i år, så vi tilgir den. Du får 59, ja. Ok, pace. Er jeg ny raskere enn deg? Nei. Det er litt strengt på deg, synes jeg. Den er streng, ass. Ja. Faktisk. Er jeg høyere enn dribling enn deg? Den er også jævlig streng. Ja, altså... Jævlig streng, faktisk. Den er strenge på deg. Men jeg mener shootingen min bør litt opp her, altså. Det synes jeg også. Defending er helt fair, 42, det... Hvis Fred er 27, så er ikke jeg mer enn 42. Passninger 53, det er... Streng på passninger her også, Sigmund. Så sentral midtbane. Ja, det går ikke, ass. Det har ikke de sett på noen av kampene våre, ass. Det går ikke. Fysikalityen synes jeg er strenger på begge to. Ja. Jeg synes den er... Det var noen som biceps. Ja, Crush har gjort jobben i gymmen også, det... Dårlig rating, da. Det går ikke, det her. Hvem er Niklas kjenner inne der, da? Vi må få den kontakten der, ass. Det er det eneste under 60, du, Ole. Så det er junior-gutta pluss deg. Ja, junior-gutta pluss meg, takk. Ja, ja, vi skylder på at jeg ikke har spilt så mye i år, da. Skal vi gjøre det? Shooting er mye bedre enn pacen min. Så at den er 12 mer i pace enn shooting, det... Og så er jeg mer i dribling enn shooting, også. Det er jo i hvert fall galskap. Men 42 defending, det tar jeg. Ja, skuffende. Bare gjør sånn her. FIFA, jeg skal ikke spille dere i år. Ferdig. Dette var litt for gøy, da. Du printer ikke en ny.